Vi ber litt for møtet. Takk, kjære Jesus, fordi at det er du som har samlet oss. Det er du som har befalt oss og lagt den trangen i hjertet vårt, at vi skal samles om deg og ditt ord, Herre. Og du har lovet at der står to og tre samlet, der er du midt imellom og velsigner ordet. Og da gir oss frimodighet til både til å samle og samles og vitne om deg, Herre. Må du være oss ned her i kveld, Herre, liten og stor. Tal til oss, Jesus, slik som du vil at vi skal lære, Herre, av. Vær oss ned i Jesu navn, alle som er kommet inn her. Da ber vi deg om. Vi er helt avhengige av deg, både jeg som skal forkynne ditt ord, og deg som skal høre på. Uten deg så kan vi ingenting gjøre. Amen. Jeg er en kristen og vil det være. Det var starten på første verset. Men det var særlig gjerne enda mer tenkte på starten av andre verset. Jeg er en kristen og får en nåde. Men Jesus frelste en syndens trell. En kristen, det er en som tror på Jesus Kristus. Ordet kristen kommer av ordet Kristus og betyr den salvede. Det har nok vært mange oppfatninger, ikke minst i våre dager, mange oppfatninger av hva det vil si å være en kristen. Spør vi folk rundt oss, og i Norge får vi si, så vil vi nok få mange svar. Tidligere i alle fall så fikk vi høre at så var det jo også slik at Norge var et kristent land, og de fleste som bodde der, trodde nok folk flest, var kristne. De som ikke tilhørte en annen religion da. Og i alle fall, de som var medlem av en menighet, eller medlem av et kirkesamfunn, de måtte jo være kristne. De som arbeidet i en kristen organisasjon, tenkte nok mange, var kristne. Og de som går på bedehuset, de var gjerne i alle fall da. Og så slik kunne vi tatt av det som mange videre. Men det er Bibelen vil gå til når det gjelder det spørsmålet også. Og det står mange plass i Bibelen, men det er særlig ett vers som jeg har tenkt litt på. Eller som jeg synes sier på en veldig fin måte da, hvem en kristen er. Det står i 2. Korinterne 5:17. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Det verset stans til meg. Jeg synes det var så flott dette verset. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Et nytt liv har startet. En ny tilværelse. Ja, en ny identitet. Det gamle er forbi. Alt er blitt nytt. Det kan ikke være så førende. Ingen kan tjene to herrer. En kristen er en som tror på Kristus og lever for han. Ronald Fangen, noen har kanskje hørt om han, han ble fengslet av nazisterne i 1941. Og i 1942 skrev han blant annet den sangen som er veldig kjent, Guds menighet er verdens største under. Han hadde en uttalelse senere, som lydde omtrent seg til et rum. Min kropp med dens elendighet er min, men da er ikke meg. Min virkelige identitet er trua på Kristus. Jeg synes det var fint sagt. Min virkelige identitet er true på Kristus. Når vi blir kristne,
så får vi en ny identitet. Vi blir en ny person med en ny tilhørighet. Vi er gått ifra mørke til lys. Kristus er verdens lys, og vi er blitt tjenere for lyset. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Hva er det da som utgjør den store forskjellen på en kristen og en som ikke er kristen? Ja, jeg har vel allerede sagt det. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det er Jesus og hans verk på Golgata som utgjør den store forskjellen. Evig frelse eller evig fortapt. I Romerbrevet 3, 23 og 24 står det: For alle har syndet og mistet Guds ære, men det blir rettferdiggjort ufortjent av hans nåde ved forløsningen, den som er i Kristus Jesus. I utgangspunktet så stod det dårlig det med oss mennesker. Alle mennesker var med i syndefallet. Og for å berge menneskeslekter, så måtte Gud gjøre noe. Han måtte offre sin egen sønn. Det var ikke håp for oss mennesker til å nå himmelen på egen hånd. Han måtte gjøre drastiske ting. Han måtte offre sin egen sønn. Galaterne 4:4. Men da tidens fylde kom, utsendte Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven, for å kjøpe fri den som var under loven, for at vi skulle få del i barnekåret. Og fordi dere er sønner, har Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter, som roper Abba, far. Derfor er du ikke lenger trell, men sønn. Og hvis du er sønn, da er du Guds arving ved Kristus. Ved Kristus. Som kristne så har vi adgang til store åndelige rikdommer. Guds rike kom til oss med fulle rettigheter, slik som et barn har til sine foreldre. Han kom og kjøpte oss fri. Han kjøpte oss fri. Vi som var under loven, som vi skulle få barnekår. Barnekår betyr i dette tilfellet å bli adoptert. Vi er ikke lenger treller, men vi er sønner. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Gud har sendt sin sønns ånd i våre hjerter, som roper Abba, far. Det er flott å tenke på. Guds rike, tenkte jeg også litt på. Da er et desentralisert, kan vi si, rike. Da vil jeg si da at vår himmelske far, han sitter ikke på rikdommene alene. Nei, han deler de ut ettersom han ser den enkelte trenger til alle rikets innbyggere og borgere. Romerne 8:32. Han som ikke sparte sin egen sønn, men gav han for oss alle, hvordan skal han kunne annet enn gi oss alle ting med han? I Kristus, og da gir vi ved i å merke oss, i Kristus
har med alt det Guds rike har å by på. Guds Gud deler sitt rike med oss ved Kristus Jesus. Johannes 1,14. Og ordet ble kjøtt og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet, den herlighet som den enbårne har fra Faderen, full av nåde og sannhet. Guds rike er ikke bare iblant oss, men det er i oss. Og da må jeg vise til et nytt, noen nye vers i Bibelen. Johannes 14, 23. Jesus svarte og sa til ham, hvis noen elsker meg, vil han holde mitt ord, og min far skal elske han, og vi skal komme til han, og vi skal ha vår bolig hos han. Den som har tatt imot Jesus Kristus, han har fått sine synder tilgitt. Og den som har fått sine synder tilgitt, har fått den hellige ånd. Og der den hellige ånd er, der er Jesus. Og der Jesus er Faderen. Og der Faderen er Guds rike. Jeg leste Johannes 14,23 en gang til. Jesus svarte og sa til ham, hvis noen elsker meg, vil han holde mitt ord, og min far skal elske han. Og vi, Faderen, Sønnen og den hellige ånd, står der for her. Og vi skal komme til han, og vi skal ha vår bolig hos han. Vi kan også følge til at da som en kristen ferdes, da Guds rike. En kristen ber Guds rike inn i seg. Verden skulle bare visst hva som bor i oss som har tatt imot Jesus Kristus. Og ja da, vi ber den gamle naturen med oss også. Da gjør vi, og da blir vi stadig minnet på. Den blir vi ikke kvitt, så lenge vi lever her på jorda. Men da er ikke den naturen som skal prege oss, som har tatt imot Jesus Kristus, og tro på han. Det er Guds rike som vi ber i vår barn, som skal prege oss som tror på han. Matteus 12,35. Et godt menneske henter frem gode ting fra den gode skatten i sitt hjerte. Det er flott å tenke på. Fantastisk. Og et ondt menneske henter frem onde ting fra den onde skatten. Verden skulle bare visst hva som bor i oss kristne. Vi har en skatt i vårt hjerte som ikke de har, som ikke har tatt imot Jesus. Det var en som sa det sånn som jeg har for en stund siden. Hadde verden visst da som vi har inni oss, så er en kristen, så hadde de omvendt seg av pur misunnelse, sa han. Men det er ofte slik at det synes ikke så godt utenfor hos oss at vi har en skatt i vårt hjerte. Det er slett ikke ofte det synes så godt utenfor. Tvert imot, så er vi ofte nedtrykte og mismodige av prøvelser som kommer i vår vei.
En kristen synes ofte å gå ifra prøvelse til prøvelse. Mens verdens barn, de ler frimodig mot verdens synd. Og de synes ofte å ha et sånt lett liv. Verden ser på det kristne og synes at det ikke kan være noe liv. Det må være et kjedelig liv, tenker de. Det blir rett og slett for mye å gi avkall på, tenker de. De ser på den kristne i stedet for å se på Kristus. Og så får de et noe fortjent bilde av det å være en kristen. De aner ikke noe av den rikdommen og den skatten som bor i hjertet hos en kristen. Slik har det vært gjennom alle tider, og slik kommer det òg til å bli. Kong Salomo var en mektig konge, i alle fall i starten av sin regjeringstid. Jeg vet at han gikk ikke så godt på slutten med han. Men han var en mektig mann. Og ryktet om Salomo, sin klokskap og storhet, der nådde dronningen av Saba. I første kongebok 10.1 står det, da dronningen av Saba hørte gjetordet om Salomo, på grunn av Herrens navn, kom hun for å sette ham på prøve med vanskelige spørsmål. Og det var Sara da som stod her på grunn av Herrens navn, jeg ble bemerkt i når jeg leste dette her. Det var noe med Salomos gudsdyrkelse som hadde fanget dronningens interesser. Og det kan synes at det ikke først og fremst var rikdommene som fanget dronningens interesser, for rikdom hadde hun visst nok av selv. Men det var noe med gudsdyrkelsen hans, hun hadde så ser ut i å fange, det er i hvert fall det som står her, på grunn av Herrens navn. Da dronningen av Saba hørte gjetord om Salomo, på grunn av Herrens navn, kom hun for å sette ham på prøve med vanskelige spørsmål. Hun reiste rett og slett for å se hva dette var, om det var sant alt da som hun hadde hørt om Salomo. Kunne det være noe i det, tenkte hun? Alle som har gått på bedehuset og lært og hørt om lekmannshistorien har fått med seg at når Guds ånd begynner å virke på folket, på de som går i bedehuset og gjennom på de utenom, så fanger verden interesser av hva vi driver med her på huset. Når ingen har interesser over hva vi driver med på et bedehus, ja, så blir vi litt lei oss. Det er vel bedre slik. Vi vil gjerne at da vi driver med på bedehuset, og det gode budskapet vi har å gi til folk, da vil vi at flere skal høre. For Jesus har jo sagt, har sett oss til å være menneskefiskere. Vi skal lete opp de som har gått seg vild i verden. Vi skal få lete dem opp, og så skal vi føre dem til Jesus. Det er vårt lodd i livet med seg kristne. Vi skal lete etter det som er fortapt. Det som har gått seg bort og rotet seg vekk. Da dronningen av Saba hørte gjetord om Salomo på grunn av Herrens navn, kom hun for å sette ham på prøve med vanskelige spørsmål. Og om det kunne komme tider da folk søkte Guds hus på grunn av Herrens navn.
Da har det vært gode tider. Det er nok en del forsamlinger som samler en del folk, og jeg tenker særlig unge. Men det er ofte ikke på grunn av Herrens navn. Det er fordi at det skal foregå noe ekstraordinært. Og det er dessverre litt slik at vi som kristne prøver å tiltrekke oss verden ved å vekke deres oppmerksomhet og by på noe av det verden har å by på. Vi tror liksom at det må fange verden. Jeg har ikke så stor tro på det. Jeg ble hørt tilfeldig om en som var og talte inn på Framnes, en ung predikant. Og han hadde sagt han skulle preke om himmel og helvete. Og det kom langt flere folk enn det ellers ble kommet på møtet. Det er bare å si meg at folk er interessert, og særlig ungdommene, de ber på mange spørsmål som de er interessert i å få et svar på. Da dronningen av Saba hørte Jehu om Salomo, på grunn av Herrens navn, kom hun for å sette ham på prøve med vanskelige spørsmål. Så står det litt lenger nede i kapittel 10 fra vers 6. Så var det sant det ordet jeg hørte i mitt eget land, om dine ordspråk, om din visdom. Men jeg trodde ikke på disse ordene før jeg kom og fikk se det med mine egne øyne. Og sannelig, ikke engang halvparten er blitt meg fortalt. Visdommen og rikdommen din overgår Jehoret jeg har hørt. Sånn er det å høre Herrens ord. Og vi har hørt Herrens ord i 50, 60 og i år, og gjerne enda mer, så har vi ikke en gang hørt halvparten av rikdommene av Herrens forhold. Han har så uendelig mye å gi oss. Men på grunn av at dronningen av Saba tok seg bryet med å undersøke om det var sant, da ryktet fortalte om at det var, så var det til stor glede for de begge to. Da kan vi lese videre om i kapittel 10. Det er vanskelig å stå seg imot vitnesbyrdet. Det er en som forteller hva Herren har gjort for ham. Vitnesbyrdet er nyfrelst. Det er en stund siden jeg har hørt vitnesbyrdet fra en nyfrelst, dessverre. Jeg har det for noen år siden. Det er vanskelig å stå seg imot et sånt vitnesbyrd. For han er et levende vitne på hva Jesus skal gjøre. Jeg nevner at en kristen kan synes å gå ifra prøvelse til prøvelse. Ja, det er ofte, føles det i alle fall ofte sånn. Men heldigvis så er det ikke bedre prøvelser og motgang til synelatende for en kristen. Da vet vi så lever med Jesus. Glimtvis så skuer vi inn i det lovede land. Og da tenker jeg på salige stund. Da kan skje når vi søker Herren i vårt lønnkammer. Når vi hører Guds ord forkynt. Men selvfølgelig aller mest over en åpen bibel, for da møter vi Gud selv, for han er i sitt ord. Da er det av og til at han åpner skriftene for oss, og så blir det så godt. Og så merker vi da at sannelig, den frelseren som jeg tror på, han er her, han er med ned, ja, han bor i hjertet mitt. Så merker vi da. Og så ser vi ofte
som har vært gjennom kanskje en vanskelig situasjon, så ser vi hvor Herren har ledet oss. Og så blir vi fulle av takksigelse. Jeg er en kristen, og vil det være. Jeg er en kristen, og får en nåde. Og det er slik i stunden vi kan si i dag med salmisten i salme 84, i vers 11. For en dag i dine forgårder er bedre enn tusen andre. Jeg har valgt å stå ved døren i min Guds hus framfor å ha bolig i umulighetstelt. For en dag i dine forgårder er bedre enn tusen andre. Jeg har valgt å stå ved døren i min Guds hus framfor å ha bolig i umuliges telt. Vers 12. For Herren Gud er sol og skjold. Herren gir nåde og herlighet. Intet godt vil han spare for den som vandrer oppriktig. Herren er god imot sine. Det er noe av den samme ånden, for jeg nesten sier det, jeg tenker på den yngste sønnen som gikk seg vill i verden. Og så kom han til seg selv, står det, og så kom han hjem igjen. Og så sa han da at jeg er ikke verdig til å kalles din sønn, sa han. La meg bli en av leiekarene dine. Men da vil ikke faren ha noen av. Noe av. Gi slakt gjøkallet, sa han. Gi han ring på fingeren og kledning. En sånn far vil vi ha. En sånn far. Salme 4, vers 8 og 9. Du har gitt meg glede i hjertet, mer enn det andre, da de fikk korn og vin i overflod. Du har gitt meg glede i hjertet, mer enn det andre, da de fikk korn og vin i overflod. I fred vil jeg legge meg ned og sove, for du, Herre, bare du, lar meg bo i trygghet. Det er bare en klippegrunn vi kan sette våre føtter trygt på, og da er den klippen Jesus Kristus. Jeg er en kristen, og vil det være. Jeg er en kristen, og vil det være. Amen. Jeg hadde lyst til å skulle synge